telefonen her virker ikke. Nei. Reparerer du ikke telefonen? Jo, vi gjør jo det, men hvis du har kjøpt den her, så kunne vi reparert den. Ja. Men jeg tror det vil koste like mye som å nesten kjøpe nyen, altså. Jeg kjøpte den her for 30 kroner for 30 år siden. Ja. Det koster 30 kroner. Den er veldig god som nye. Ja. Men den, hva er dette for noe? Det er en telefon. Men hvor er det jeg legger på telefonen? Nå skal jeg legge og slenge på røret. Da trykker du på den. Men når du skal slenge på røret, ja, skal du uttrykke kjensler. Når jeg slenger på røret, så slenger jeg på slik. Da trykker du på den i midten. Men høyre deg andre enden at jeg slenger på, hvis jeg skal slenge på. Jeg får sjau. Jeg får sjau på deg. Du får gjøre det. Ja.